her, liksom. Alice, husker du meg? Stekeren fra Paradise Hotel, Carl. Nå har jeg kommet opp med et nytt produkt som gjør folk til at de kan steke og være like kul som meg. Det heter Party Lotion. Bare smør den på, og du blir festens midtpunkt. Samfunnet i dag lider av en mangel. En mangel på medmenneskelighet og barmhjertighet. Vi bryr oss kun om oss selv. Penger. Er det slik vi vil leve? Ugu lugu lugu. Fra slummen i Tanzania. Har ikke klær, ikke mat og ikke vann. Ingen fremtid, og fremfor alt, ingen kjærlighet. Jeg for til Tanzania. Og møtte Gulugulug. Et gripende øyeblikk. Vil du støtte Ugulugulugu? Eller andre barn som Ugulugulugu, må du ringe dette nummeret. 815-493-0. Kan vi synes om flymat, alle sammen? Nei. Jeg har en sykt god historie å fortelle. Det var han Kåre. Han vant sykt mange kåringer. Sliter du med tørre vitser? Ja. Trenger du hjelp? Ja. Da har jeg produktet for deg. Jaha. Vann. Jeg kan ikke helt stole på det her. Okay. Jeg må koste deg opp. Koste hva du koste vil. Ja. Ok da. Det funker. Ja, nå er det vel ikke så tørr lenger. Det sa brura også. Vil du se kjendiser møte veggen? Vil du se kjendiser havne i grøfta? Da har jeg programmet for deg. Fra skaperne av Ylvis møter veggen kommer Elvis møter veggen. You're not but a hound dog. We're crying all the time. You're not but a hound dog, you're crying all the time. I never regret anything up in the moon. Oh yeah! Tilbake til filmen.